Velkommen alle sammen til Atelier Haldens utstilling denne desember 2015. Vi er i Venda, og vi har fått 14 utstillere av Atelier Haldens medlemmer. Det synes jeg er veldig bra. I år er det mange småbilder, og derfor har vi fått plass til alle i dette rommet og det lille rommet på innsida. Vi har også flere rom, men det var det ikke behov for nå. Så her er det noe for enhver smak. Det er mest malerier i akryl og olje, og så er det noen akvareller og noen trykk. Og det er noe for enhver smak. En person debuterer på utstilling i dag. Jeg sier ikke hvilket navn det er, men det vet vedkommende selv. Og jeg ønsker henne velkommen på utstilling. Ok, hjertelig velkommen alle sammen. Og nå skal jeg åpne en champagne som er uten alkohol for anledningen. Jeg har altså en med og en uten. Denne er uten. Og den heter Billabong Wines. Da betyr det at den kommer fra Australia. Skal vi se hvordan det går med åpninga her? Oi, det var ikke verre. Det er ikke bra. Perfekt. Vær så god. Takk, takk. Da er utstillingen åpnet. Skål. Thea, du er første gang på utstiller. Ja, det stemmer. Det er veldig spennende. Jeg var veldig usikker om jeg kan stille ut, men selvfølgelig jeg ble påvirket av Johannes. For mannen din er kunstner. Mannen min er kunstner, og når du er sammen med en kunstner, så selvfølgelig du har store interesse. Og siden var alltid interessant å stå i farger, så jeg tenkte at kanskje jeg kan prøve å sette farger sammen og se hvordan de virker. Fordi jeg visste ikke også før at, for han forklarte at det er ikke bare å sette farger sammen enn ved siden hverandre, fordi de påvirker hverandre og du får effekter. Så egentlig det var en slags prøve eller test hvordan farger virker sammen, og jeg fikk aha-opplevelse. Og det var det min første bilde som jeg malte i hele mitt liv. Og etterpå fikk jeg også oppdrag å male en ansikt, og jeg visste ikke hvordan det er proporsjoner eller, så jeg malte et ansikt, og jeg visste ikke hva det blir. Og du har hund, så du har lurt en hund med på bildet her. Jo, det var egentlig mitt ønske å ha en hund, men jeg vil ikke male. Første gang jeg ville ikke male en hund, fordi det skjønte jeg, det ble veldig vanskelig. Så jeg fant ut at vi kan plassere hund bak noe som skjuler hund. Og det ble to personer.